Midt i hjertet av Sør-Norge ligger Hovden, en fjellbygd i Bykle kommune, øverst i tradisjonsrike Setesdal. Sommer og høst bor vi på et stort mangfold av aktiviteter i vakker høgfjellsnatur. Her er merket fotturer for store og små. Total stillhet og fred møter deg på vei til turistforeningen sine hytter. Vil du raskt til topps, er Stolheisen en flott start på fjellturen. Fjellvattnet er godt med rå og fin fisk. Hegn i friluftsområdet ved Hartevatn leier ut båter og kanoer, og gir deg de beste fisketipsene. Hovden Jernvinnemuseum er verdt et besøk. Her vil ungene trives. På Hovden gård finner du lokale kunsthåndverkere i arbeid, med sal av sølv, keramikk, glassperler, maleri og annet. Kjente setesdalskunstnere har utstilling her. Mer setesdalskultur finner du i Bykle kirkebygd. Spesielle byggetradisjoner på Huldreheimen museum og hussamlingen Lislestog. Bykle har nå to kirker, både verdt et besøk. Hovden er en god base for dagsturer til Hardanger, Telemark, Vestlandet og sjølsagt resten av Setesdal. Ønsker du å leke deg, slappe av eller bare nyte? Hovden badeland kan friste med 30 grader i inni- og utebasseng. Hovden Aktiv sin elgsafari gir deg 99% sjanse for full klaff. Hvis ikke får du pengene tilbake. Elgsopp og gode historier gir turen til en fin oppleving. Langs elva Otra, mellom Hovden og Bykle, ligger Ørnfjell golfbane. Høgfjellsbanen har 9 hull med par 68 og er omkranset av flott natur. Her på Hovden bor vi på fast vikeprogram for hele familien. Tilpasset program for små og store grupper. Om du vil enkle aktiviteter eller større utfordringer. Matoppliving er de fri, eller teambuilding. Kanskje i forbindelse med kurs eller konferanse? Gå ikke glipp av haustens vegetne viltbuffé, med naturens beste ingredienser. Vi skreddersyr ditt opphold på Hovden. Små og store grupper, eller private selskap. Alt ifra evenoting til aktiviteter. Ta kontakt for tilbud. Detaljert informasjon får du på hovden.com. Velkommen til Hovden!